Det bare å begynne å glede seg. Årets sommerkonsert vil finne sted på Sletta i Holmenkollbakken, som 12 ganger tidligere. Datoen 11. juni, orkestret Oslo Filharmoniske, og overraskelsene blir betydelige. Konserten vil bli fjernsynsoverført til mange land, men Holmenkollkonsert best i bakken. Billetter i salg nå hos Skiforeningen eller på posten. Irma 1000 presenterer magiske tall. 7,5, 14,5 fjers, 300 000 billion, 1800, 9000 og tutti frutti, 90, 14, 2,5, 6, 7 og 8, 9, 10, 11, 12 fjøs og 13 fall fjoms. Til slutt, 22. Irma 1000 ga deg magiske tall. Vil du bli programleder i U? U trenger to kreative, nysgjerrige programledere for høsten 95. Jobben fulltid, og du må ha lyst til å bo i Oslo-området. Du mellom 19 og 25 år? Borge, du i overgangsalderen, og ikke mellom 19 og 25 år! Takk da. Norsk Rikskringkasting, som forkortet med NRK, trenger nye fjes. Søk nå! Og nå Bård Tufte Johansen og resten av gjengen klar med Lille Lørdag.